Norge har vært en energistormakt på olje og gass i flere tiår. Vi har høstet av de enorme ressursene i Nordsjøen, og det har gjort oss til et av verdens rikeste land. Fremdeles er det store ressurser vi kan utnytte. Norge er også en stor produsent av ren fornybar energi i Europa. Det blir hevdet med tyngde at vi er Europas batteri på kraft. Dersom vi skal kunne spille denne viktige rollen, er det helt avgjørende at vi har tilstrekkelig og sikker nettkapasitet til Europa. Derfor er også infrastruktur et viktig tema i den debatten interpellanten her tar opp. I februar 2010 hadde vi en interpellasjon om supernett til Europa her i salen. Samme dag ble det undertegnet en avtale mellom Norge og Nordsjølandene om et samarbeid om å utgreie et offshore-nett i Nordsjøen. Det ble også undertegnet en avtale 3. desember 2010 mellom partnerne i The North Sea Countries Offshore Grid Initiative, der Norge også er med. Det er positivt at regjeringen følger opp, men det hadde også vært spennende å høre hva konsekvenser statsråden mener utviklingen av et slikt offshore-nett i Nordsjøen vil ha for utviklet nett i Norge, og de øvrige planene om utenlandskabler vi har sett i det siste. Det hadde også vært interessant å utfordre statsråden i hva tempo en ser i en slik utbygging. Norge har stort potensial for produksjon av fornybar energi, og det er store planer for ny produksjon av fornybar energi. Regjeringen legger sin klimamelding og klimaforliket på Stortinget fra januar 2008 viser til at Norge innen 2016 skal realisere 30 TWh ny fornybar energiproduksjon eller energibruk. Det eksisterer i dag kjente gasskraft- og vindkraftprosjekt som kan stå for en årsproduksjon på mellom 40 og 50 TWh hver, dersom alt dette blir realisert og produserer for fullt. I tillegg er det kjente planlagde vasskraftprosjekt tilsvarende om lag 12 TWh årlig produksjon, og prosjekt innen varme tilsvarende 5 TWh årlig produksjon. NVE slår fast at det er 35–40 TWh vasskraftressurser tilgjengelig utenfor områder som er omfattet av verneplanen. Videre at ca. 35–40 TWh vindkraft som er meldt. NVE sier dessuten at 25 TWh bioenergi medregnet 4 TWh avfall er tilgjengelig uten å ta ressurser fra treforedling. NVE slår også fast at innen 2020 vil kraftbalansen i Norden vise et overskudd på 30–40 TWh årlig produksjon. Av dette vil Norge kunne ha et overskudd på opptil 12 TWh. Dersom Norge skal produsere mer fornybar energi, og vi ikke forventer store økninger i innenlandsforbruk, må kapasiteten til utlandet økes vesentlig, eventuelt i tillegg til at en også kan elektrifisere deler av plattformen på norsk sokkel. Norsk industri er uroet for hva kraftoverføringen til resten av Europa vil bety for prisnivået på kraft i Norge. Lederen i LO-forbundet Industri Energi, Leif Sande, har blant annet advart mot flere utenlandskabler. I Dagens Næringsliv 18. januar uttaler konsernsjef Svein Rikard Brandtzæg i Hydro at det er ingen motsetning mellom eksport av kraft og eksport av aluminium. Begge deler er eksport av fornybar energi, videreforedlet eller som råvare. Begge deler kan bidra til å løse klimaproblemer, og begge deler gir verdiskaping for det norske samfunn. Jeg har stor tro på Hydro og framtidig norsk foredling. Vindmøllene har som kjent ikke muligheter for å lagre energi. Dermed kan heller ikke produksjonen fra disse reguleres opp eller ned i takt med prisnivået for etterspørsel i markedet. Norge vil med våre effektive muligheter til å regulere produksjon fra vannkraftmagasinene kunne importere billig kraft i løpet av natta. Det bør kraftkrevende industri med døgnkontinuerlig skift kunne utnytte. Faktisk har denne energien vært så billig siste høst at spotprisene har vært negative til tider, og vi har hatt betalt for å kjøpe krafta. Med større kapasitet til og fra Europa vil dette også ha innvirkning på prisnivået her hjemme. Og det er tydelig å registrere at det er mindre skepsis til flere kabler mellom Europa og Norge, også på grunn av prisen. Dette er kanskje bakgrunnen for at lederen i Norsk Industri, Stein Lier Hansen, har uttrykt seg positivt til å styrke kabelforbindelsene til utlandet. Dersom vårt mål er at Norge skal være en energistormakt som utnytter de industrielle mulighetene vi har innenfor produksjon av fornybar energi, er økt kapasitet på utenlandsforbindelsene en grunnleggende og nødvendig forutsetning. Da blir det viktig å sørge for at Statnett og andre så fort som mulig får gjort investeringer i nye kabler til Europa.